Hallo, ja. Da har vi Jesus venner inne fra Bergen. Halleluja. Det er en herlig morgen, direkte inne. Og nå har vi varmt opp litt. Halleluja. Det er fantastisk å være Guds barn. Og det kan jeg anbefale til hvem som helst. Og gleden i Herren skal være vår styrke. Du som har søkt rundt i verden, etter samme etens vei, vit da Jesus ser deg, han elsker deg, min venn. Ønsker å gi deg evig liv og glede. Gleden i Herren skal være vår styrke. Jesus,
ondskap må fly grunn av Jesu rene blod. Halleluja, vi priser Herren Jesus. I ånde og i liv, det var meningen vi skulle prise og bøye lammet. Foran Jesus er verdt all pris og lov i evighet. Jesus, fyll oss med din glede. Ja, halleluja. Det finnes bare en Gud, Abraham, Isak og Jakobs Gud. Og du sier, nei, det er bare tull, sier du. Du har jo Muhammed og alt denne greiene. Det er bare tull, sier jeg til deg. Det finnes ingen annen Gud enn Abraham, Isak og Jakobs Gud. Og i denne Guden er en treenighetsgud. 1. Faderen. 2. Sønnen. 3. Ånden. Helligånden. Disse tre virker ut en sann Gud. Og der ligger kraften. Der ligger kraften. At disse samarbeider, de er det samme. Men allikevel er de tre forskjellige personer. Men de er samme Gud. Så hvis Gud sier gå, så sier Jesus gå, og så sier ånden gå. Det er ikke sånn at hvis Gud sier gå, så sier Jesus bli igjen. Nei, det samsvarer hele tiden med hverandre. Og dette er vår trygghet. At når Gud sier ja, så betyr det ja. Og når Gud sier nei, så betyr det nei. Det er ikke skiftende skyer i Gud. Det er ikke slik at han kan si både ja og nei. Så enten sier han ja, eller så sier han nei. Nå har han sagt ja. Han har sagt ja til Jesus. Jesus var god nok for oss. Jesus var god nok for Gud. Så gjennom Jesus Kristus har vi fått en underbar frelse. Amen. Gjennom Jesus Kristus har vi fått håp og liv. Vi som før var uten håp og uten Gud i verden, har kommet nær. Vi kan komme nær innenfor Guds trone, innenfor nådens trone, inn i det aller helligste, på grunn av at Jesus, han ofret seg. Han ble ikke korsfestet. Han ofret seg. Han lot seg korsfeste. Han ble ikke korsfestet. Han lot seg ofre. Han lot seg bli spikret til tre, til Golgata, høyden. Amen. Så hvis du er døv, så kan du ta et døvekurs, og så kan du da kjenne på bokstavene Jesus. Og det frigjør din sjel. Og hvis ikke du kan snakke, så kan du skrive Jesus. For det er det navnet hvor du kan finne frelse. Intet annet navn finnes frelse i og av. Han sier, jeg vil at dere skal ha det godt på alle måter. Ja, dette er hva Gud vil. Han vil at alle skal bli frelst. Ja, blir alle frelst da? Nei. Men det er på grunn av at de vil ikke bli frelst. For hvis du vil bli frelst, da blir du det. For da søker du Jesus, og da skal du finne ham. Og selv de som ikke søkte han, fant han.
For du skjønner, Gud kaller på vår hjerte fra solens oppgang til den går ned. Og i dag kaller han på deg. Amen. Nå er det på tide å gå ut av gjemmestedet ditt. Gå ut og være en mann, en kvinne, og si ja til Jesus. Og få livet i gave. Amen. Kom igjen. Reis på røven din. Kom deg ut. Og pris Herren. Og han skal fylle din munn med lovsang og latter. Amen. Amen. Så den som bekjenner Jesus, sønnen, han skal også Gud kjennes ved for sine engler. Og den som bekjenner at Jesus er kommet i kjød, den ånden er Gud. Så det, du må bekjenne at Jesus er kommet hit ned på jorden. Slik som oss som et menneske. Ikke med synd, men i vår skikkelse. Som et menneskelig skikkelse. At han levde iblant oss. At han var en tømmermann. Men at han også er Gud. At han fikk salvesen over seg i tempelet når han var 12 år gammel og sa, Herren har salvet meg for å forsyne et budskap for fattige. Om frihet, et nådens ord ifra Gud, og så videre. Du kan lese det selv i Jesaja 54. Halleluja. Glory. Ta imot Jesus og hold fast på Jesus. For vi er i en ond tid. Så ond tid som det er i dag har det aldri vært noensinne på jorda. Det går imot en tid da det kommer et skille mellom det gode og det onde. Da vi atter skal se hva som er godt eller ikke. De som holder ut til enden skal bli frelst. Det er ikke bare å si Jesus er ganske. Nei, men du må holde hans bud. Og de er ikke vanskelige å holde. Du skal gjøre mot Gud som du vil. Nei, du skal gjøre mot din neste som du vil at han skal gjøre mot deg. Du skal elske Gud av hele ditt hjerte. Og din neste som deg selv. Ikke bare Gud, men du må elske din neste også. Og der er det mange kristne som har problemer. Hallo, våkne opp. Gå ut og gjør noe godt for din neste. For det blir skrevet i boken om deg, hva du har gjort her på jordens øyne. Amen. Det er ikke noe sånn at vi blir frelst på grunn av gjerningene. Men gjerningene følger jo troen. Så hvis jeg sier til deg, jeg har tro, men jeg har ikke noen gjerninger. Hva hjelper det, sant? Når jeg sier til deg, jeg har tro, men jeg har også gjerninger som følger med troen. Det er jo bedre, sant? Så hvorfor skal vi nøye oss med det neste beste, når vi kan få det beste, som er tro, virksom i kjærlighet, i gjerninger, sant? Amen. Da bryr vi oss om vår neste. Da advarer vi han når han går på en mørk og ufryktbar vei, på vei mot stupet. Ta tak i kragen hans bak her og river han bak igjen. Og sier, nå må du stå her, du må gå hjem med deg. Nå går du ut for stupet og dør. Da skal du ikke bare stå og se på din bror som går rett ut i døden. Og slik er det i dag og med meg. Jeg kan ikke stå lenger og bare se på at mennesker går rett inn i døden. Uten Jesus. Jeg må få med de jeg kan, som vil lytte, som vil høre sannhetens ord i dag. Og ta det til seg og si ja til Jesus Kristus. Han er lyset, han er veien, han er sannheten. Og Faderen har sendt denne sannheten til oss. Faderen står bak den. Himmel og jorden skaper. Se han slumrer ikke, sover ikke Israels vokter. Så de som vil drepe Israel og fortære Israel, de vil bli fortært selv. Amen. For det er Gud står bak dette selv. Og engel Mikael står og vokter Israel. Ingen kan touche Israel uten at Gud vil. Amen. Men Gud tillater så langt. Men ikke lenger.
For det er, det er Guds øyensten. Vi snakker ikke om hele Israel, men vi snakker om Guds Israel. Amen. Det er litt vanskelig å komme inn på et så stort emne nå. Men da kan vi jo lese selv og søke i de tingene som er av kunnskap om Israel. Men en ting er sikkert. Du trenger ikke være mye kunnskapsfull for å skjønne at du må, den som besigner Israel skal bli besignet. Den som forbanner Israel skal bli forbannet. Så da tok vi opp det emnet i dag også. Og jeg er ikke redd for hverken den ene hunden eller den hinne hunden skal bite meg. For hør her da. For Gud han stopper glefsingen. Han stopper løvens gap. Skal han stoppe hundens gap også. Jeg kaller det hunder. For det at de er jo uten tanke. De går bare glefser. Og SV er jo i spissen for det. Skal bo i kort Israel hele tiden. Hallo? Hun burde skamme dere og komme ned på jorden ditt. Hva er det dreier seg om? Ja? Hun bor i kort varme. Tror du det hjelper? Vi må jo få en dialog da, på banen. Og snakke om tingene. Og prøve å få en løsning på det. Løsningen er ikke å bo i kort Israel hele tiden. Og snakke imot Israel. For at de forsvarer seg. Men hør her, hva skulle Israel da ha gjort noe feil? De er jo mennesker de gjør. De kan jo gjøre feil. Kanskje vi gjør det opp da og tilgi, går videre? Er det muligheter for det? Er det muligheter for samtale med Israel og komme videre? Israel er jo samme som oss. Det jo, består jo av en høy med mennesker. Israel er jo ikke bare en stat, men det er jo mange millioner mennesker, sant? Vi kan ikke dømme alle for det ene gjør, sant? Vi kan ikke bo i kvarter i Israel fordi at et par stykker lager et hus et sted. Eller en soldat er skremt og skyter for det at han er redd for sitt eget liv, så blir steinet det. Hallo, bruk hodet. Det er jo kjærligheten skal seire, det er jo ikke slik at vi skal dømme hverandre hele tiden. Vi skal kjærligheten skal seire, og vi skal elske hverandre slik Gud har elsket oss, skal vi elske hverandre. Og vi går jo for å være en kristen nasjon. Da må jo Israel kunne være blant de da, som vi kan elske. Ikke hate Israel og gå boykott de hele tiden og ødelegge for dem. Nei, og dette bare sier jeg at jeg er ikke med på. Jeg elsker Israel, og jeg er en Israels venn. Det kan jeg bare love dere. Og Gud være nådig mot de som vil si elsker Israel, for det, da går de på en feil vei. Amen. Ha det godt over ut fra Jesus venner. Og ta vare på hverandre. Elsk Jesus. Amen.